har det vært deilig å få Alex hjem fra farmen? Det har vært helt sjukt. Jeg har savnet han så mye. Og bare det der når han kom hjem, han sa jo ikke fra til meg at han skulle komme hjem. Så jeg trodde jo det var innbrudd i leiligheten min. Og jeg tror han filmet det. Jeg har aldri sett meg så, eller selv så sjokkert noen gang. Martine? Og så plutselig bare hører jeg sånn, Martine! Å fy søren, og så bare ser jeg på han, og der står det igjen med hatt, masse skjegg, og liksom gårdsklær. Han har ikke dratt og dusjet, nei, han har kommet rett fra gården og til og med, så han stinket jo i tillegg da. Altså, det lukta døden i den leiligheten min, så klærne ligger ut på verandaen enda, liksom. Nå er det å grå! Gi dere! Kom ut her da! For han har jo fått masse skjegg. Så jeg skjønte ikke at det var han. Jeg bare står der i sånn 10 sekunder og ser på han. Det er helt sykt. Synes du han var hot når han kom der med skjegg og hatt? Kanskje ikke akkurat sånn han så ut når han kom inn døra, men nå er han ganske... Altså, jeg har litt sånn hat-elsk-forhold til det skjegget der, fordi at jeg blir sår på liksom hele leppa, for det snakker så mye. Det er uvant for meg. Og hver gang jeg kysser han, så føler jeg at jeg er utro. Men han ser litt hot ut da han gjør det. Han blir litt mer mann. Ja, han ser skikkelig mann ut.